God dag. Mitt navn Henrik Arnold Wergeland, og jeg regnes som en av de største lyrikerne opp gjennom tidene. Jeg ble født den 17. juni 1807 i Kristiansand. Jeg vokste opp i en familie med min mor, min far og mine fire søsken. Min far var en av eidsvollsmennene og var med på å stifte grunnloven. Og han var en mann som aldri straffet oss under oppdagelsen. Noe som førte til at jeg ble kjent for å ha en vill og gal holdning til en voksen. Senere under oppdagelsen ble jeg mer opptatt av og involvert i utviklingen av det norske språket. Jeg kjempet hele livet en utrettelig kamp for religiøs toleranse, frihet gjennom kunnskap og opplysning, likeverd mellom nasjoner, mellom høy og lav i samfunnet. Og jeg skrev derfor mye seriøs dramatikk. Fremfor alt appellerte jeg til medmenneskelighet. Og det er noen helt få spesielle tekster som gjør at jeg huskes en dag i dag. Jeg bygde også flere folkebiblioteker rundt om i landet, og jobbet for å oppheve loven om at jødene ikke skulle ha adgang til Norge. Selv om dette ikke trådte i kraft før 6 år etter min død, er dette på en måte mitt verk. I tillegg så feirer vi den dag i dag hvert år den 17. mai, hvor tusenvis av mennesker går i tog. Dette var også min idé. Sangen «Vi er en nasjon vi med», jeg faktisk skrevet.